Ja, god morgen. God morgen. Hjertelig velkommen av morgenmøte i morgen, som vi har strømt ur Ebenezer, en dag kvitsen morgen. Og vi tverra synja sammen og høyra til alle og øsne. Vi får begynne ved sangen om «Send tunna streymar av nøye». Og til som har sangbøkene, så er han 200 år siden i nødvendig sangbøk Guds folks. Send tunna streymar av nøye, Herre og har vara bøn. Åpnar du himmelsens portur, turrast deg jordbyrdur grunn. Streymar av nøye, vanta vid god fra der nu. Send ikke dråpar vid bia, streymar av god sendet du. Send tunna streymar av nøye, send okkon vakningar ånd, og okkon niur ui enkur, brådvarar lanchur og bånd. Streymar av nøye, vanta vid god fra der nu. Send ikke dråpar vid bia, streymar av god sendet du. Send tunna streymar av nøye, bojande standa vid til. Røddin sterskolat ljóa, luivin dodjande ber. Streymar av nøye, vanta vid god fra der nu. Send ikke dråpar vid bia, streymar av god sendet du. Send tunna streymar av nøye, takk du gavst okkon ein tenn. Fram iver fjøtliver dalar, kjemur at vakningar renn. Streymar av nøye, vanta vid god fra der nu. Send ikke dråpar vid bia, streymar av god sendet du. Så kommer Rikard at innløye. God morgen, og en affær, velkommen hentan Kvitsun morgen. At høyra sang og tale om Jesus. Til okkar bøn ønsker at du, i så løte skal sutja Jesus, nu vi minnast. Kvitsun det ta i heile andre var sendt til okkara, som tryggva av Jesus. La dere lese sammen ur Johannes kapitel 16 og ørn fra 5 av bryr vi. Jeg har tala hetta tiltikkara, sier Jesus ved lærersmannene. Fyra av tid ta i tøyen kjemur, skulle minnast at jeg har sagt tikkum til. Men hetta sier tikkum fra opphav. Hetta sier tikkum ikkje fra opphavet, tøy vær tja tikkum. Nu fer jeg bortsett til hansara, som har sendt meg, og angina tikkum spyr meg, hva først du? Men hjersta tykkar vår fullt av sorg, tøy jeg har tala hetta til tykkara. Tøy, jeg sier tykkum sannløyka. Ta tykkum til gagt, at jeg færre bostur. Tøy færre jeg ikkje bostur, kjemur talsmauren
ikke til tykkara, men færre bostor skal senda tykkun han. Da han kjemur, skal han sannføre heimen om synd, rattvise og dom. Om synd, tog det trykva ikke av med, om rattvise, tog færre til færre moin, og til suttjam ikke langkur. Om dom, tog høvdingen iver hesen heimi dømtur. Jeg har nekva sia til kun enn, men tid få ikke båret han nu. Men da han ande sannløygans kjemur, skal han løya tykkun ui atlan sannløyga. Tog han skal ikke tala av seg sjálv, nei. Det som han høyrer skal han tala, og det som koma skal, fer han a kundgjera tykkun. Han skal dyrmeta med, tog han skal teke av munnen og kundgjera tykkun. Alt som færen hever mutt, tog sier jeg at han skal teke av munnen og kundgjera tykkun. Luttla stund, så sudja tid med ikkje langkur, og atter luttla stund, så skulle tid sudja med. At det år Jesus er han ført til himmels. Skulle vi bia sammen. Gå og fær, takk for det. Sonen Jesus Kristus som du gav. For synder okkara som vi eisne minnast henda morgon, henda kvitsen morgon. Vi brei og vine her som det er gjørlet. Og vi bia det sikna brei og vine til deg som takk av du i hese løte, Herre. Takk av deg, Herre Jesus, for i årtøyne. At du får til sted, at gjør åkne sted til røyer, og at hei du vart færne sted, og hei gjørst åkne sted til røyer, så kommer du atter. Herre, hjelp åkken ikke at missa hettur eksjån, alltid hava sjånen av venta til, omgang du missa sjånen av tær, som løy av krossen for åkken, at dette skal være til støy som alt akkurat løy vi bygd av. Det som hendte her handan dagen av krossen og de to gav løyt ut for åkken. Takk for at du er der liver. Takk for at vi der kunne kunngjøre den gode bådskapen om te og frelse vi trygg av navntøyt. Takk for alle andan som du gav og som er middelokkere og som lærer åkken og løyer åkken i sannlagen. Sikna høgna som skal bære årtøyt fram og sikna sangen framveis og alt de som løyer av. De som sitter ønsom, de som er sjuk, vi ber om at du skal vi anda tøynen og gave året tøynen, sikna og styrsta teg. I Jesu navn. Amen. Ja, vi tverra synsja tvei kaur saman, og til døgg av himmelen fatla let av møyna tyst og sal, og ta søytna heila i ande nem vi okkon tørvar til. Og det nummer 220 og 221 i sangbøkene. Døgg av himle fatla let av møyna tyst og sal. Døgg av himle fatla let av meg. Halje ande kom og fytla og nødjon hjärsta mot. Døgg av himle fatla let av meg. Døgg av himle fatla let av møyna tyst og sal.
hører vi Høgni Johannesen tala. Gjør så vel, Høgni. Først gleder jeg kvitsånda. Det godt her middelliggånd i morgen. Og hugsa jeg, hvor halda vi høgtøyer i prøver? Til tog vi ikke at velja en løte og tidser imiskar sannleikar og hendigar som heva avvarskan åkon. Og i kristne trunni her feirar vi med anna føring Jesar jólon. Da gikk jeg kjenslen av at det er vån for menneskene, at Gud ikke glemte jokken, Gud kom. Påsken da det Jesus har vi tidser på akkurat støv i synd og så fortapt. Og hva det kostet jeg at løse okken ur tog tilstanden. Og så en oppreisning som peikere sier, Jesus vann sier, vi ganger vi kjenslen av at vi er sikrande. Og så er det kvide sånn, ta anden kommer, og nå er det ikke bare at det er vann for meg og jeg er løst, men nå kan jeg leve for Gud. Det er andre Gud som bor i meg, gjør meg kraft, og han leiemedel sier. Og til fem sånne hendingar, og kan man si, løyve støy i verste Jesus her, som har avvarskan av okken som tryggvante. Og han som ikke nevnte her, det var kanskje at han som engang ikke fokuserer så nekva, som Kristi himmelfer, som vi akkurat færn for boi. Og Jesus sier i Johannes at han sier at jeg gikk ut fra færen og kommet i heimen, færn ur atter heimen og færn til færen. Og mange av oss trykker vi huksmat her som at Jesu himmelfer bare en kjallfylkja. Han måtte sjåne for atter her til som han kom. Og selv om Jesus gir nekk bors ur himmelferne, han skal nekk meir enn føyingene, så gjør dere en gang stunder til at jeg vil huske om hva selv himmelferne har visser, og hva jeg vil merker. Og i hans fyrtland så sier han at færen er større enn og du skulle gledes til færre atter til færen. Jeg som gikk ut fra hånden og kom inn i heimen, og som har flere stykken nere i 3 år, og som kjente ikke personlige, færre atter her er deila dård færesens. Han som deilte færen åren kom. Så da færre, så er det ikke enden av øtlen, av tog som vi har utdratt her nere. Da færre, da det byrjanen, og på nek større ting til færre færen som større enn Og det som Jesus vil si til at bært nå, det er gengje vittikon, ta lokaler, men ta færre så vil jeg atlastanes. Og hese degene tar vi dvelja av hendingen her anden kom, og God blir et uthettla av sin anda. Lett dere ikke glemme at det urslydig av at Jesus fer til færen, at anden kommer. Han sier at om ikke færre så kommer talsmjøren anden ikke til tikkere, men hvis færre, så sendte han. Og han sier i sine lærersvanner, han sier at de skulle få kraft, da som kvitsånne, et eller annet anden kommer, men de skulle få kraft, og heilig anden kommer i vittikon. Og tid skulle være vittne møyne. Og jeg sendte i vittikon til han som færre møyne hever lova. Tid være lattner i kraft av hattene. I røyne og i mynda meg gos til veri at veri middelen der ta. Det var seg Jesus færi, og så veri middelen hessa deanar. Middelen Jesu himmelfer og kvitsånna. Bare boja etter oss nær, som fra koma. Og Lukas han lyste nok bokstavelig i apostelsøvene, gos andre gods kommer lukka som buldrandi inne vi, det som en stormer. Vi leser at det var alle filtre av andre gods, og det får å tale under tungomal, som andre gav dem å tale. En nødt tøy byrjer, og anden spreier seg til flere. Det var noe nødt. Og anden virkar dem, og sånn bøyren i rørende, og Jesus har sagt vidt at dette som færne er lova, og det er det som Peter og øyne greier seg fjøltene fra, at dette virkelig oppfyllingen er som Joel profeterer i sin tøy, at så skal vi være sørste døvån, at jeg skal uthette av andre møgnen over alt holdt, sier Herren. Det vil si at det er en god som mennesker har vært så sunderskilt fra alle tøyene, som ikke har haft ekgang til, og uthette han av seg selv, av sin anda i menneskene. Det er ikke veldig sterkt via sånn her. Jeg vet ikke det minnes, men i Moseboken tar det bare Moses, som har en sånn ekvislig, hva sier man,
innerliga äkongt inn i nærvær Guds. Det er bare Moses som vil oppleve hese tingene. Og medan alt falt ikke sjelver av ombering av dårlig av nærvær Guds. Skillnaden er tydeligere her, men så leser vi det i 4 Mosebok 11, at ta ikke med Herren nyer i skuinen, og han taler med Moses, og han tok av andanen, som av hon, altså Moses, han tok av andanen, og let han komme av hinner av fjers eldste. Og ta i anden kvult at heimen, profetera av teir. Men det hendte ikke opp at. Og settene sier som Moses, jeg vil at alt folk herrens vær profeter. Jeg vil at Herren skulle lagt andasøyn av teg. Det er størst. Vi kan ikke la være å huske at Moses mulig fikk det her profetisk. Ångsvekna. Så dette profetiet tja Joel oppfyller at det er. Jødene tog Jesus visste om og vant av eisne hos hendingene. De visste at andre for å komme. De visste om profetiet tja Joel at Gud for uttale av sin anda og feltje. De visste eisne at flere profeten hadde profeteret om nutja tog her som Gud for at sende andan og han for å gjøre en nutja sattmala vi feltje. Og han for at brøyta menneska innanfra. Enda nutja hjärsta vi andra søgnen. Og han for å gjøre, Gud for å gjøre, for å gjøre av sjølvor at menneska fylgjer hans fra loven. Det er ikke langer en bok, eller lover. Det er anden som gjør det. Og det var noe nytt ta døven. Og det er det som byrjar av kvidsånda. Men fotla mynden er nek større enn det her. Hvis vi lykker for atter til himmelferierna, det som ligger i himmelferierna, da Jesus fyrir fra dem, er eisen det som kommer nir av kvidsånda. Det som får opp, det som hender her, er det som kommer nir av kvidsånda. Det som vi der takker lot i, og gjøres parster av. Og det er viktig, og vi har tørv at tytja mer på at det er. Og takker det til okken, og få det i praksis. Og Paulus skriver, jeg tror avverst, Paulus skriver om god. Han lyser han. Jesus 4, han sier at det er en god feir allra som er iver ødlom. Og som årene er, han er iver ødlom. Og han er vi ødlom. Han er ui ødlom, ok? Så det er en god feir allra som er iver ødlom. Han er vi ødlom. Og han er ui ødlom. Og det her, hatt er handan all skil, man kan si det så. Men hva hendet til Jesus fyrir til himmels? Hva skjer da? For atter, og han deiler dård færelsen som han deiler i færelsen åren han kom til gjerrar. Det er atter i Efesus 4, samme kapittel. Paulus skriver at han Jesus som fornyer, som gav opp dårdna, som fornyer, er eistet han som får opp iver atlar himmlar. For at han Jesus skulle fylla alt. At det som skjer da Jesus fyrir atter til himmels. Han fyller knapplega allt. Og Jesus sjálfur peikar á det her, en mølan i fjall i Galilea, mølan framfor en fjöld av 500 lærersveinon og øron eknavittnon, alle samstundes. Og han sier at mer giv alt vald i himmelen og gjør. Færtu gjør öll folkestøtt lærersveinar, døypte til navn færsins, sonarens, heilig andans, lærde halda alt som jeg har bøy til kon, og så, sier han, jeg er vid til kon, atlar deir, lukka til enda tøyrenar. Nå er Jesus ikke langer sånn her, la bære sånn her lokale mauren, som Paulus sier at fytling goddomsens livde i ligamlige. Det var størst, men nå er han knapplega atlastjans, og han er alt vald i himmelen og gjør. Og at det er det som vi opplever av kvidsson, at det er det som kommer nyer og inn i okra lov. Men hva er mest spesifikt fyrir okra som tryggvande av kvidsson? Vi lukker for Efesus kapittel 8. Og her, og i kapitlen her byr Paulus en bøn for dem, det er nødjo kristne og i bønnen. Det er nødjo kristne, og han byr god om at oppenbæra for dem stora og djupar sannleikar som teker hun takkar til sinne skilja og fæta. Og han byr fyrst god om at oppenbæra seg for dem hvor han er, så teker hun kunne kjenne han beter. Det er det fyrsta. Og mange tryggvande er det her tørre av oss nær. At velja oppleva, kjenne god som han er. Vi skriver han at god må opplysa, han ber god om å opplysa det andalige eio,
så de skilja hva hva bojar for framman. Det er noen vågna som bojar for framman. Og det senast så blir det at Gud må åpne øynene og teimene skilja kraftene som okkon virkar. Misli Jesus sier, Arna for at tid skal være latner i kraft av hattene. Til anden kommer livet til kun, så får de kraft fra mer. Paulus sier, Gud åpner ei skilja kraftene som virkar også, som veldig styrke Guds virkar. Altså blir han god om bedre for åkken til som åkken givja og kvitson, til som kom nyer til Jesus får til himmels. Men hva det som åkken givet? Det som åkken givet, det som hendte i det himmelska, ta Jesus får til feiren. Det som får opp eist det som kom nyer og til alt som tryggvann. Og så lyser Paulus der, hvor er i teksten, han sier, må god og bære for det Guds og med til stor kraft hansar og okkon som tryggva, så som veldiga styrke hansara virkar. Må god og bære til for der. Dessa kraftene. Vers 20 sier han, som han visste Kristus, da han reiste han opp fra en deg og sette han ved høyre håndsyna i himmelen. Altså, han den kraften som virkar i okkon, i terra mer, er den samme kraften, sier Paulus, som reiste Jesus opp fra hinnom deg. Samme kraften. Og det er samme kraften som setter Jesus vid høyre håndgods. Det er øyelig kraft det vi har gjør. Vi trykker ikke at det er tver bokstavlige troner i himmelen. God er ikke tørven av troner, heldig ikke Jesus. Troner høyre at du skapte heimen til. Så trykker at her er metaforisk, men han sier bare til at Jesus valgte goddommelige. Han valgte goddommelige. Han fyller alt, han er alt valgt. Han teker atter på seg dørtene som han slepte da han kom ned. Paulus han lyser til her i Filippran 2. Han sier at Jesus var en så god, altså han delte dørtferd, så han kom, ta sies han undan tog, leser vi. Han steg fram som menneske, sett seg lagt, og han var løyen til krossdeien. Okay, så han var en så feiren, en så god, han delte dørtene av feiren, og han sies undan tog, ble menneske, sett seg lagt, og han løyen til deien, krossdeien. Og så sier Paulus for at tog har god sett han ekvelig høgt, og givet navnet som iver øtlån, øron, nøvnen for kvørs knæ, ena for skal bodja seg, og i himmelig av hjørne og under hjørne. Han den kraften som virker i alt hatta, at det samme kraften som virker av mot lov i det, vi heilige andan, som bor ui mer. Jeg vet ikke om du kan ui minne der at men hatt som Paulus byr god på åpenbæra for de kristne i Efes, at så størst at vi nesten manglende er åpenbæring av det. God åpenbæra for dem, gjør det veldig for deg. Hva er det vi gjør her? Det som Paulus byr om. Men hva er mest her i tøyne min løyve? Det som er praktisk. Og Paulus helt drar her. Han sier, altså, Jesus ved kraftgods som du vet, virkar i okkon, som opphevja vår, og setter i høyre hånd gods, du vet, han har kraften. Man ser på til her. Så setter jeg i høyre hånd gods. Hva vil jeg si? Det vil si i vers 1 at Jesus setter iver alla tikk, alla myndleika, alt vald og herradømme, og hvers navn er nevnt verer, ikke best hese verøld, men eisne ui hinnom kommand. Så mest Jesus har valgt iver ødlån. Ikke bare er han atla stenes, men han har valgt iver ødlån. Vi er det menneska, enklar eller demoner. Jesus har alt valgt i himmelen og gjør. Og han så kvørtir, og han så kvættir. Og det tror Jesus sier at mer giver alt valgt i himmelen
og gjør. Og her kommer det som nyestående av det. Det er ganske det mest halt tøtninger myglaste vinkelen av kvitson og andans uthetling. Ande kom sjåvande vi ötlomölion, enderføying, heilagjering, andans fytling, her alt. Men det som så størst det at det anden kom, var vid eisne andalega døpt fra en tilstand av synd og skyldnei og myrskre, og vi var døpt til en helt æra and, til en helt annan liv, til å være et andaligt likam. Tu vet andalet vi anda Guds sama knutta, vi ein and og i honom, og tu vet i honom vel eist aktvik for en annan som tryggvante. Det er at her så kvitt sånn eisne peikara. Så her er nekker vinklar. Ande Guds kom for at brøyta liv i gjørstum. Det er som leser i den profetiske boken. Ande Guds kom at virke gjøk nokon. Det tog Moses hade ikke her. Man måtte ødel være profeta. Måtte god brukt ødel vi søgn anda. Og det som ligger eisen i profetien til Joel, det god uthetler seg selv at ødel færre virka. For herre god for å tale gjøk noen ødel. Og punkt 3, ande Guds kom for å knyte okon andalega til hver annan og god. Og man fyra ande Guds kom i ödlen tog som himmelferien ombord. Og til størst. Og det seneste det som Paulus endar vid Jesu kapitlen i Efesus 8. Her han sier at alt leie han under føtter hansara. Altså alt. Og gav samkomne han som hødd iver ødlån. Henne som likam hansara. Fyllt av hånden fyller alt i ødlån. Så alt leie han under føtter hansara. Det er videre langt. Jesus ser alt vald i himmelen og gjør. Han sett i alla tikk, alla myndlega, alt vald, alt herredømme, hvers navn og nevntver. Ikke best hese verøld, men leisning kommand. Så ja, alt lagt under føtter hans. Men her kommer det som bergtakakon, og det at han gav hesen som iver ødlund, som alt vald og alt hon underlagt, God gav honom, God gav samkomne han som hødd iver ødlund. Husk hva det han som alt vald, iver ødlund, alt lagt under føtter hans. God gav samkomne han som hødd iver ødlund. Og samkomman likam hans, og alt lagt under føtter hans, som samkomman. Så en så Paulus beskriver god, her i kapitel 4, god han som fyller alt. Han vi ødlund, uødlund, iverødlund, og samhatt Jesus fyller alt. Det er avverst. Det er mest ikke til at Jesus ved meg. Det er mest mer at vi honom. Vi honom. Men det er mest mer enn det. Det er mest at alt vi honom. Alt mitt liv vi honom. Alt min framtid vi honom. Alt universet vi honom. Alla omstøver vi honom. Alla atomer vi honom. Allt vi honom. Allt under hans kontroll. Allt lagt under fötterna. Mot liv eisne. Eisne torfer omstøvnar. Allt lagt under fötterna. Han i kontroll. Og til en tilgångt som fører til å vågne ta. Allt enda nødjast. Det er størst. Du får enda visen her bare. Lær deg kviliga sånn her. Det er veldig gjerne mange av åkene kanskje ikke torfra, men en tog vi nebben øtta, en tog her akkurat kanskje trygg for akkurat fundament, akkurat samfunnet sett på prøva. Og det er jo kanskje til alle mange mennesker om hvordan veikvid verlig som mennesker, hvordan vekt samfunnet verlig Men jeg minns at det god til kontroll i ødlån. Han har alt valgt i himmelen gjør. Kvilion. Og at det kanskje kallet en største vinkelen da vi dvelger av kvidsånda og hva det som hendte da anden kom. At alt det som Jesus får oppfjerdgjøre
Det kom liv i hånden atter. Og er først inn i akkurat liv. Så jeg sier amen om å god sikna. Så et år og en kveld. Ja, vi tackar för det, Høgna och Rickard, för årene, och det är så störst att ha finns antagods i oss vid som kommet till trygg på han och som virkar så väldigt och som har så störst vald att vi då inte har fätat det. Vi får att tacka ötlun som har hjälpt till och sin teknikern och ötlun som har hjälpt till och tacka till som har lusta runt om i Färjön och runt om alla världarna. Och vi får ända vid en sanje, men ja. Arne vid enda vid sanjenon skulle vi säga ödlom fra att bönarlötan för juni, juli och august kommen. Hon har sera nekve tojande og aktuelle evner, så det nøyut at vi brukarna, og hon ligger i Ebenezer, tider hjertelig velkommen inn at få fedrøyene, men det er bereisen til å rinja til moin, etla skriva til ebenezer.fo, og be om henne, så vil hon vi glede båren ødlån som er hoat få fedrøy bønnerløtene, og hon særstaklig tøk tja Birgit og Svenninga lofte, tog at de sier, Birgit og Svenning, at vi framveis at hitta av lovlinjene, 1.3.04, eller 1.24-45, de byta hjertelige og gledelige bønnerluten ut, og komma dit etter enn å få henne, så heida vi da at jeg om å teka nekva eintøg og byta vinen og kjenningen og ødlen og familjene, bønnerløtene, så ein og hver hever han av vidjande i sin ekne bibel. Tusen takk for det. Gjørs vel, Brita. Vi får synge sangen. Han nummer 215 i sangbøkene. Jeg halte for å lese sørste vers. Lær meg av sånn god at elska te. Karlaga tun lat alltid tvinga med. Lät andans avvöxt fylla liv och sal. Hjärsta ta gest ett andans karlagsbal. Ta vi ta sunge sanchen så ända vi till bön. Styrk
Herre, vi tackar dig för dessa löt och vi tar ha samman. Vi tackar dig för nöjetuna, att du gavst din son av frälsa oss. Tack, Herre Jesus, att du var slujen till dig igen, jag kross dig igen. Tack att du röjs upp att du och först till himmels, och du ber för oss, och du gärst oss sted till röjer. Tack att du gavst oss höjliga andan som insikle till endurlösningar dig. Hjälp oss så vi lät oss fylla och löja av andatøynen så vi kunne leva i tøynen vilja. Sikna oss ni henta dagen för kvann anstakan av oss som er her og lustar rundt om, og også de som ikke lustar. Vi ber om fyrtøymen som sjuk, Herre. Vi ber om grøying fra ter. Vi ber for tøymen som syrk og sakna, at du må trøsta deg. Vi ber for myndeløyken og ødlom tøymen i høgte sett, at du må gjøre tøymen visdom fra ter. Og vi ber for tøymen her som det ikke har finnet bildbukt ved korona, Herre, at du må gjøre tøymen styrke og visdom, og som tøymen som arbeider mittelen til sjuk og i helseversen, Herre. Gjøre tøymen styrke og visdom, og hjelp tøymen ødlom. Vi legger alt framfor til. Takk for at du har alt valgt i himmel og jord. Takk for i Jesus navn. Amen. Vi tackar för det, och man har löt så vid sundagsskolen så samlar äntligen bötterna till att lusta och hitta ett sundagsskola.
Hej och hjärtligt välkommen i sunnudagsskúli efter det. Halje, hej. Hej Randi. Vi tar finns ju tvärfita gentra hjälpa oss att sänka vid det, ha? Det är så dejligt. Ordentligt gott. Hur ser det ut? Hadassa. Tabita. Tabita och Hadassa. Ja. Välkomna. Och välkommen till er öll. Ordentligt dejligt att det är här och komma sänka vid oss i det. Ordentligt gott. Och här hjälper oss vi klaveret. Så jag helt ska vi bara ta den första sanchen. Ja, låt oss det. Jag hade vi för att synja en sang som höskar väl till det ena där och jag är himmelska solsken. Oh my god, ja. Det är Var så det gott. helt? Ja. Ska vi för stämma och synja himmelska solsken. Synja god kvön ein småfugl hever skapt. Han är god. God kvön ein småfugl hever skapt, han följer världar tær. Men älskar alle fuglarna, älskar han tog mig. Han älskar mig, jag vet han älskar mig. Han älskar han som lycklig, och så han älskar mig. Så jag tittar på fåglar i havan chatikon och sen vid husen chatikon. Ja. Jag sa i morgon och den var fitt av lilla fåglar. Och där är god skapt. Och han har skapt allt det som vi såg och också nästan. Det är inte fantastiskt. Det är fantastiskt. Nu får vi da synge en som synge mer sprellet til det. Er innan, utan, uppe, nere. Helt vi minnes til teknen her. Det kan ikke så kjøtt fyre seg. Ja, det är At mamma vil ordentlig skarpere. Nu måste jag gå så komma upp på soffan. Ja, det må de som sitter. Nu må de lykkes. Ja. Som man sier, stilla morgenmøten fra deg Ja. og reise til deg opp. Stretcha det ganska lite. Ja, så det är klar. Ja, och så ska man göra. Vi innan, utan, uppe, nere. Och så ser vi kläver atlan vi. Ta Ja, här ständer vi. Men det ger inte. Kläver atlan vi. Så drar Man du. runt så läs. Det gör det. Yes. Men pass på att vi inte smäcker nu någon annan. Ja. Men det är klart. Och så tar jag skont mig rensa emot ska säga sin eller det sin hur ska man? Rejsa läs emot ja. sig. Så läs där ja. Ja. Hur så ofta ska vi synja? Ska vi ta trudja fär? Och börja synspöklet och så synja där och så synja där. Ja. Och så ordla kött. Ja. Så fyra Och så ser vi sist för tjo. Hej. Tjo. Så sker det. Hej. Ja. Klara? Är du klar? Spela synspöklet och så tar vi det så där. Ja. Ja, okej, vi må gå stäcka in. Jag säger akkurat det, jag skulle göra nej. Jag kört sålas. Men det är först här, no? Ja, vi gör det. Vi provar chat. Vi provar master. Ja.
eisen og gammel. Hvordan Jack? Jeg vet. Jeg halde ikke her her. Det er den ikke best av det. Så lukker vi bli ærvede også. Jeg halte nå det vakna. Helst det? Jeg og hon. Jeg sa jeg og hon gjør det feiler eisne. Hva skal det gjøre, kjeld da? Noi. Kjenner de sannsyn, hver konger i skolen? Ja. Ja, han kjenner vi da. Kongeren øye løyen. Ja, vi tar en sånn kong og så er mynten her, sleiten her. Han ser nok stuttlig ut. Ja. Her er som tekna, så her må vi da stande oppi og ta her heima, hvis de sitter nere. Nå må de reise deg opp etter. Og så får vi da synge hver konger i skolen. Yes. Ja. Bla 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 bla. Hver er konger og i heimen og hver er konger må jeg sige J-E-S-O-S Jesus, han er konger og i sjånen bla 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 bla. Han er konger og i heimen og han er konger må. Ja. Hætter ut av vattnetjekk. Det er eisne sang vi kjenner øyelig vel. Og gjøre tekn til. Kjent du? Yes. Skal vi gjøre det? Ja. Vattnet er hjemme eisne. Så øye stolte. Hendur a klappa vi. Ja. Her bor vi eisne, som man sier. Ja, han synes jeg vi eisne nægra fyrna, Ja. og så synes jeg kjøtar hver fyrna. Så sier jeg trutja fyrna eisne. Ja, det Ja. er så fett. Ja, nemlig. Ja, jeg høyre for. Så må du att ropa standa. Ja, det må vi. vi. Sånn. Ikke det? Ropa standa. God gamla händer att klappa vid. Fötter att trampa vid. Munnen att sitta vid. Tjalala, hallå, sånt är god. God gamla händer att klappa vid. Fötter att trampa vid. Munnen att sitta vid. Tjalala. Fötter att trampa vid. Munnen att sitta vid. Tjalala, en lovsång till Gud. Ja, det är fantastiskt. Vi konstant här, kjolt om ett plåsne framför jag kunde tom, så kom vi stanna här och synja lovsång till Gud. Synja sanger om Gud. Samman vid dikkon, och vi kunde bara fyrstill okkom att hit sitta här ute, och det är så deilt. Ja. Det er litt synes jeg lykker vel. Ja, Ja. ordentlig godt. Ja, ferast vi Jesus. Ja. Vi slipper ikke ut av ferast, vi under land som så, men vi kan ferast i okkara prakkfulla landet. Og sammen vi Jesus. Og sammen vi Jesus. Kvønte. Ja. Og i hans vinner Om med. det er korona eller ikke korona. Ja. Så feras vi Jesus. Ferast vi Jesus, ferast det om det, og i hans vinner med. Ferast vi Jesus, ferast vi Jesus, men det.
det är gott att veta att vi kan ha Jesus vid och kvänt det. Mångt är kläa om väver och vind. Ja. Då tar han. Vi kunne ikke klare om vekker i det. Nej, det är pura säkert. Tack som vi. Det var så gott det för. Ja, allt det är så. Helt säkert. Kan nu? Vad ska vi nu? Titta. Kvar har vi fängat det. Ja. Jag vet hur ser. Jag vet inte, han är inte spatten långt, men en som blir hjälpt bakom ordan nästa sundagsskolan. Han är fängat det ju. Gida det går där. En som blir en stottligare. Så är det. Och det är forskjellige Yeah, stället. right. Ja, Markus är fräckad i jar. Men nu blev jag bara synja för ham. Botten som gäng sundagsskola. Men han är fräckad i jar. Så må det inte jag. Ja. Jag vet inte för fänga det där. För fräckad i det. Bara för att ha med en jetta som heter Eva. En jenta som heter Eva. Ja. Ja, det stämmer det. Fyra år. 4 år. Ja, ska vi försynja för henne? Jag syns jag igen. Ja, det är halt. Hjertelig til lukka til alt de som har føringet det, og her var det Eva som vi sunker for det. Og 4 år. ja, og god sikne tikkun og te. Ja, Så är det. Vi är vid här. Jesus. Jesus er best ved barnene. Det en sanger som legger barn elsker, og ofte er en innskyld seg at vi skulle synge. Så han skulle vi fære stemme i, så vi eisen høyre til kun helt om han her i Ebenezer, hver til så enn eisen her sjore, eller alle med lærer sånn i før. Så synge ordentlig vi, ordentlig herst vi. Ordentlig. Ja. Jesus är bäste
sanker som heter Jeg vil være vite. Han kjenner vi deg vel, da. Ja. Gjør tegn til. En sang som ikke har nok så lenge siden da sunn Janna. Ja. Pener. Stille sanger. Ja. Ønsken som du. Ønsken annar rører hjertet som du. Jeg kan leite alle evige tog, men tog ønsken som du. Hvor det som han tar seg om? I sangen om? Jesus. Ønsken som Jesus. Ønsken som han. Ønsken kan fylle hjertet som Jesus. Skal vi først kjenne? Ja. for Eli at ha et minnesørn sammen med Jakob. Kjør så vel. Takk.
Takk for det. Bant Arn, jeg hadde vi forlykket for at be en bønn først, så for at jeg minnes søren til Aftaná. Tvitt. Men altså, da vi be, så legger vi hendene sammen, så blundar vi, og så lustar vi. Herre, vi takkar deg for det ene der, vi takkar deg for det gode vekkere, som vi da var nådde i det og i tjoar, og kanskje eisen kommer å gjøre en gradere træd. Herre, vi sikner til de som sitter og lusta. Takk for alle de som kunne være her og hjelpe til, så vi kunne strømme oss sundagsskolen det. Vi ber eisen for de som arbeider i London utenfor førjar, som ikke til at fortelle om folk om Jesus. Be at du måste varva det til. Når korona herjar, be at du måste gjøre at du styrke til å gjøre det arbeid som det er sendt til å gjøre. Sikna til det ene det, sikna til okkon, og vil du gjøre okkon sikning. Til navn, amen. Så færa vi har et vers her, hvis Hadassa kan stå for etter endan her, så jeg må flytta synder fram her. Så får vi nok arrangere det. Ja. Sett det her som penere opp. Her. Sådan. Får vi det her på skjermen, Daniel. Man ser, hette minnesøren tjåkon. Og tid må bare si at mikrofonen er gentra. Der Hadassa og Tabita, nå ser man ikke stikkon så vel. Her. Det er for å hjelpe å kunne si etter verset. Skulle vi først si at det ser man ena før, utan vi ødler teksten oppe. 1, 2, 3. Gjev herranon ve tuin ui hånd, lyd og han. Solmor 33:5. Ena fra tredje. Gjev herranon ve tuin ui hånd, lyd og han. Solmor 33:5. Vidar dig vet mest. Kan mest geva herranon ve mun sun i hånd. Tossa syndrom til jar. Kanskje det synd ringt å si med han öll. Men det kan mest til at folk vet menneske, vi kunne velja til at vi vilja bestemma sjølve. Eller til at vi velja å si vi god. Jeg vil gjerne gjøre som du vil. Det beste maten, gå så videre vi hva god vil. Vi kunne lese til Bibelen, og her som bod til å åpenbære oss en riktig om hva han og hva han vil. Skulle så prøve å si det, men vi får teka okkurs nyer her på et. Skulle vi ta bita, skal du velge et papir å teka nyer, og ha dessa et. Her. Yes. Så videre vi doa den fra træd. Så halde vi prøve å si det, men vi teka og standa en og beine. Klarer vi det? All right. Er du klar? Er du klare? Gjev herranon ve tuin ui hånd, lyd og han, Solmor 33:5. Flott. En av tredje. Hitt beine. Oppfra. Gjev herranon ve tuin ui hånd, lyd og han, Solmor 33:5. Flott. Skal så prøve å ta 2 av 3 nere. Wow, nu er ikke noe etter. Nu stender bare gjev og i hånd han. Så får vi den klare å fylle inn hva det stender i middelen her. Skal vi prøve å se. Gjev herranon ve tuin og i hånd, lyd og han, Solmor 33:5. Flott. Ger så gjør det ena for meg av et halvdag for eia. Anna, ja. Gjev herranon ve tuin ui hånd, lyd og han, Solmor 33:5. Flott. Så halde vi teka det sørste på pørene. Hvis de teka hver slutt, så teka jeg etter. Hvis de teka hver her. Så vidare vi må klare å si det, utan jagarhjelp. 1,
2, 3. Gjev Herranon ve tuin ui hånd, luid og han, Salmur 36:5. Tusen takk for hjelpene. Nå færer vi at høyre, eller suttjen og søve. Nikkel, han er vel lysjen og søve inn, og her er mynter til. Og derfor har vi det hitje etter nå. Så gjørs vel. Og han gøt og her nekv stor og flott hus for og vær eit hus som ikke så ut som hine. Havet rundt om huset vær fotler i åkrotet og her la nekv rusk og flyt. Huset som stod i havan så helt det ikke godt ut. Dette var et gammalt slitig hus. Ødel vinteren bråtet. Malingen er sliten av vekken og folk søtte at i husen og bo nekvar rotter og eiterkoppar. Hetta var et hus som ønsken tomte jeg vitja eller ferien i. Ja, faktisk, så håpa jeg at onker kom og tok huset bort. Ein vekran solfyllt av morgon kom en kona gengande, og hon får å hitje etter husen. Konan, hon var en garsnare. Det er en som er van ved at arbeide i trøven og planten. Hon får inn i havan, stekka gjennom løte, og tjekk så vujare og hukte rundt om alt huset. Og hetta stakkals hus, omkant i hevet at se så ljøtt og ytla ut som akkurat hentan dagen. Men konan tjekk og hukte, stekka i å, og hukte så vujare, ved hon alla tøyna skriva i ting ny en luttla bok som hon heier vi. Granna folkene som bor tatt vidt, hei høtte mykje nok av en ljota husen. De håpa nu at konan får å komme og bråta det vekk. Det at denne konan hei vært hukt etter den gamla og ljota husen, har det kjøtt rundt i ødlom grannalenen. De håpa av ødl at hon får å krevja av boirannen og borgarstjørnen at han skulle komme og ta dette huset vekk. Og det var lika mykje, om det får kosta nekvar penger da jeg huset bostur, så hylde de at det var nok det beste å gjøre. Så hetta vårt i ødel samt var det beste, for huset det var så ljøtt og så ytla fær. Og haven, jeg snakker ikke om haven, her var bare åkrut og ljótar planter. Følgen hylde i ødel at det kunne ikke være rett at dette ljóta huset skulle standa her, mitt og mitt ødel tarra vøkru hus vi tarra flott i haven. Nekar digar settene får konan av skrivstående til borgarstjørene. Mævren som arbeidde av skrivstående tok imot i henne og spurte hva i henne ørende var. Konan får nye taskene til seg å leita, og her fann hun bøkene som hun skriva i, da hun hukte etter innen husen og hindein. Jeg vil gjerne ha vita hvordan hitt ytla farne huset kostar, så jeg vil gjerne kjeipa det, sier konan. Søvnar som folkene fortalte passa jo ikke. Konan atla seg ikke bråta huset nyer. Hon ville kjeipa det. Mævren av skrivstående får hitja til skjermen og fann fram öll papuren om huset. Det ser ut til at det skal nekv arbeid gjøres i huset. Hetta for det kostar nekva pengar, helt Mævren. Ja, det skal du ikke lage nækka ui, sier konan. Er huset til sølo eller ikke? Jo, huset er til sølo, sier Mævren. Ja, men så vil jeg gjerne kjeipa det, sier konan. Og så la jeg konan kjøpt i gamla ljóta huset. Og i nekvar dier, ja faktisk alt til sommare, så arbeidde konan og Mævren hennara ved å sette huset i stand. De har rotta av åkrut borstur ur havan, bandi rustje borstur og sette huset i stand. Så igjen får det i gang ved å sette vekra blomor og ærar planter i jordstakaren, og eisne gjør til henne vekra gøte og kjøkken atlan havan. Atlan fyrir huset, borstur fra venen gjør det til en luttland hil,
her fiskar svommer jo i. Hitt gamla, ljóta og slittna huset, det var ikke langer neka som ånden tomte å suttja. Vi er leggja nekva kærleika, tøy og harst arbeid i huset, men det nu var neka som folk var glad for å suttja, og nekv folk spaka av seg en tur etter gøtene, bæra for å suttja kvosso vekurs dette huset nu var vår. Det nasta som konan gjør det, var at hon sette skjelti i havan. Av skjelti nå stod Orstakarsjolp, og kjøpes Orstakarsjolp og vedlegging. Ødler er velkommen inn at hitja. Kona som kjøpt huset visste at den gamle og ljóti Orstakaren som hette eina for hei vere, vel kunne settes i stand og gjøres en veker Orstakaratter, som ødel kunne være glede om. Hetta visste hun til at hun var ung, hei onkel lærte henne at arbeide i Orstakar. Nå ville hun lære ånder om hvordan man kan gjøre en Orstakar vekran og honalian. Og åren hun visste av, hvor alle Orstakarene var boende våre vekrare og honaligere. Nøgur folk som gamla huset. De halda seg ikke være næga verd. Men det heldur god ikke. God elskar det, lukka mykje kvæt. Bibelen lærer okkon at öll folk har rusk og åkrut i okra liv. Hetta det som vi kallar for synd. Men det gåva vi hesen at god som kona som kjøpte huset. Og i Guds eion vi öll nekverd. Lukka mykje hvordan vi suttje ut og hva vi suttjera. Men god vil vi lover honom inn i hjärsta til okk. Så det at okkara hjørsto vera som en vekri orstakaren vi konan gjørt. Hetta kan god gjøre ut i hjärsta om du lovar honom inn. Hatta var en god søva om huset som vi hørte. Og som Niklas sier om enden av søvnet, så det nek mennesker som et hus som bruk for hjelp. Og Jesus, han ikke til at hjelpe oss. Han ikke til at vi skulle komme til han. Som verset sier, som vi lærte Høgni Johannesen, «Gjeva herren noen vetun i hånd, lyt av han». Jesus ikke at vi skulle komme til han, og vi skulle gjeva honom mulighet at gjeva honom nokkara ved i hånd. Vi takkar for det, at det var det sørste vi tøtte i det, og vi sørges etter neste vike om god vil og vid liva, og vi håper til at vi får njåta til gode vekkere som ute i det. Herren skikken til ikon, vi sørges. Farvel.